Farmen er straks over for i år, og vi var lenge overbevist om at Kjetil og Victoria til slutt kom til å se henne rinne i øya, så skulle Victoria si: «Kjetil, du og jeg skal bli et like legendarisk farmenpar som Unike og Frank her.» Og så skulle Kjetil si: «Jeg føler den, ass.» Slik gikk det dessverre ikke, altså, bare ser. Når det kommer til romansen til meg og Kjetil, hvorfor den tok slutt, så er det egentlig sånn at breaking news, den startet aldri. Stå er at vi bare er gode venner. Og det tror jeg på en måte, mange måter vi har vært hele veien også. Klart at TV 2 ønsker å skape et romantisk inntrykk, og vi visste kanskje ikke helt selv hva det var heller. Jeg mener, prøv å bo under en sten oppå hverandre, bokstavlig talt. Du catcher ikke helt hva følelser er. Jeg støtter absolutt teorien om at TV 2 har ønsket å skape et romantisk inntrykk, men jeg tenker at det er bare hyggelig. Vi hadde et jævlig godt forhold, da. Eller det var kanskje ikke så mye kjærlighet bare. Nei. Kanskje det er perfekte match, det vet jeg ikke, men vi prøvde vel aldri. Tror du det kommer til å, at dere kommer til å prøve? Nei, men jeg holder alt åpent, da. Men vi er gode venner. Jævlig kul dame og bra dame som jeg virkelig unner alt godt. Jeg unner han absolutt alt godt, og dama som får han er en heldig rype.